Artig. Har du noe seeds? Hallo, og velkommen til andre episode av Victor Rebe. Nei, det er vel kanskje ikke. Det er ikke andre episode. Noen seeds. Rediger noe sånn det. Stort blinkende alien-looking-tall, så er episodetallet. Skal vi prøve å få diamonds denne episoden? Ja, det synes jeg er litt stretch, men... har vi funnet en cave, liksom? Er du og Mayne? Ja, da joiner jeg og Mayne, så legger jeg frem og bikkja. Ja, hvis jeg skal strip-mine denne episoden, så er jo det litt puskent, da. Ja, da må vi ha noe artig commentary å komme med, da, Victor. Prøv å finne en cave inn av vei. Åh, faen! Victor, fuck it! Faen! Løp, Carl Gustav, løp! Nei! Jeg trodde bare... Jeg vil lenge dø! Jeg kommer så til å dø, jeg dø! Jeg dø! Er du død? Ja! Hæ? Hæ? Er det shit, offer. Er det halvt hjerte? 20 sekund, 20 sekund! Løp, motherfucker, løp! Jeg fikk det! Nei, jeg bare ikke dø nå, Victor. Victor bare er sånn mur der selv inne, for faen. Det var klørt, så da snakker vi ikke gir. Da var det en cave. Åh, det er et par med saftige baller. Men jeg skal også finne diamonds, jeg går og miner den. Skal bare skaffe litt ut. Åh, shit, MP3-spillen min holder på eksploder. Gå Eron! Og lava! Vi tar Eron først. Ja, for ikke sant, jeg hadde sånn lite HP. Nettopp fått diamonds sånn. Veldig mye ødelagt, liksom jeg kunne ikke akkurat slåss. Da kom det en skeleton og en zombie. Jeg bare borrer meg inn i siden av veggen. Prøver å gjemme meg til at leggespiken er ferdig. Og så bare... Jeg tar hele masse damage. Jeg har et halvt hjerte igjen. To diamonds da. Da har vi nok til et enchantment table, Victor. Vi kan enda ikke ha enchantment table, for vi trenger obsidian. Trenger mat. Ja, det trenger vi også. Let's go. For å få den beste jewelry på til jul. Og putte det på 74 grader i 11 måneder. Og da jævler. Da blir det kokegryta. Gull liksom, det er gull. Du, ja, det er langt til faen at det er bære. Skogsgrønn! Ja, se. Jeg vet, Sky. Nei, det er... Åh, hvorfor gjorde jeg det? Jeg angrer meg allerede. Vi kan få noe. Jeg vurderer å waterbucket ned en plass her. Å, har du en slags waterbucket? Jeg skaffet en bucket nå nettopp. Jeg sløset tre jern. Mange Raimonds fant du? Nei, med deg. To. Jeg kan lage en hoe! Jeg lager en hoe. Jeg vet ikke, jeg har lagt to CD-spillere. Jeg har lagt to CD-spillere. Satan. Jeg bare sparer det, så jeg kan fikse meg en pickaxe, og så fikse jeg... Enchantment TV-en. MLG Waterbucket, baby! Jeg bomba så faen. Kommer du? Man fever med en gang! Men, eller har du... Skal gjerne ha noe mat, faktisk. Jeg skal ha på skavlan en gang, bare mora mi bare... Han er laget av gummi. Jeg bare sånn... Ja. Og så har han bare vært laget av gummi hele siden, da. Ja. Det er skogsbrann, ja. Det er på rett vei. Ok. Fun fact, det er sant. Men ta og sov, Victor. Ja, bro, jeg kom... Jeg bare ser nametaggen din hoppe opp. Jeg er på tur igjen, nå. Jeg legger meg på tom mage, det går ikke egentlig, men... Det er vanskeligere å sove på full magen på tom mage, Victor. Det er absolutt ikke sant. Jo. Det er den største jævla løgnen jeg har vært med om. I've got science on my side, Victor. Du kan kalle det science eller hva du vil. Men når du fette har vært på sin familiemiddag, og dere har spist fette masse ting, og du legger deg ned på sofaen i 5 minutter, da sovner du. Når du setter oppe klokka 3 i natt, og tenker, faen, jeg skulle ha en sandwich, hva gjør du da? Går du og legger deg? Nei. Skaff en sandwich. Du lager en sandwich. Det er all forskningen jeg trenger. Nå til det på farmen din er klar. Bare right-click på dem. De som liksom faktisk har bær på seg, så får du det. Åja. Og pass på litt av damage.
går bra, Skjold. Kom, bro. Vi må dra til mineshaften og få diamonds. Jeg fikser fucking bær til meg selv nå. Ok, hvor du er nå? Jeg er ved døren. Og du er der borte. Dopause før, før. Nei, du er så jævla treg. Men jeg må på do jeg også, ok? Ja. Ok, da. Nice. Jeg er faktisk så fette smak. Jeg skal altså på do da. Henrik? Han gjør meg glupsk, han gutten der. Hallo! Du prøvde å drepe meg, din jævel. Du er på serveren, så jeg kan prøve å drepe deg! Bro, jeg har skit, hva du mener? Og rundt her? Eng! Der er lavafossen, tror jeg. Right, kamera, det var ikke så langt under lavafossen, var det? Jeg kommer bak... Nei! Ikke stor åpning. Liksom delen seg i to, ish. Ok, du blir delt. Ja, vi kan sjekke på party, men jeg tror ikke det. Stang. Du holdt den ut! Åh, Gud, jeg holdt det svarene mitt. Bro, det var en cave her. Åh, det var det markedet. Jeg fant den, Victor! Jeg fant det! Åh nei, de legger min creeper! Nei! Nei, la oss møtes, la oss møtes, la oss møtes! Sett en to zombie her. Bro, de var one-shots. Jeg tar og lighter opp litt her. Jeg tror det skal være greit, egentlig. Nei, oppe... Ja, jeg er rett på deg, Victor. Ja, det skal vi ikke gjøre. Nå skal den her igjen. La oss bare skal fjerne den. For jeg har jo fett ingen... En slendermann, Victor. Bro, kom her din. Åh, to slender folk! Åh, det er en ganske bra bue. Det er skønt. Kan de bare fucke opp meg, egentlig? I probably don't. Åh, Victor, jeg er nede i et lite hull. Du ser nemtaggen nå. Jeg ser nemtaggen din. Det er et oppe her, kom her. Puss med magen. Waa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 
Go, my warrior. Be brave. Så la meg tolke så mange treff. Jeg slår zombier med hendene. Jeg kommer, bro. Nei, det var good, bro. Men, Nei! Hvor kom du ifra? Hvor er veien du kom ifra? Smålig usikker, faktisk. Var det bare sånn det her? Men jeg var ikke så langt unna der vi var når du døde, om du skjønner. Ja, hvor var det da, Victor? Hvis meg. Han var så glad at Gud, Victor, lute mitt. Nei! Lute mitt! Nei! Lute ditt også, Victor, vi er trapped her nede! Nei! Hold meg. Drep meg. Satan, du er stygg, kake.
tausen.